her I dag helt fantastisk. Det er løpeglede, rett og slett. Og det at det går til en god sak jo bare helt fantastisk. Så jeg har ambisjoner om å løpe veldig mange runder I dag for å samle inn så mye penger som mulig. Det handler egentlig om å få barn på skole, så de kan lære å lese og skrive. Det den eneste veien ut av massiv fattigdom. Grunnen til at folk bør være med på løpedugnaden fordi det føles som meningsfylt, egentlig. En ting jo det å jogge eller løpe I seg selv. Man får jo en veldig god følelse av det. Men når det går til noe som mye viktigere og større enn seg selv, så føles det veldig, veldig bra, rett og slett.